hadde tidligere en kompis som var med på turer og bygget hytte på Novi Ranch, og han var den første og største på import av brukte traktorer fra England blant annet. En veldig smart kar. Han var den første til å gi Ingar Kvia og Heidom en traktor å selge som prosjektet fikk alle pengene fra. Dreiv gard i Ukraina og en maskin av en arbeidskar. Så for ca. 10 år siden så vart han sure på meg om ei hytte i USA, og omtrent samtidig ble han sur på naboen sin og dottera si. Jeg har hatt det travelt med mitt, så jeg har ikke fått fylt med han så mye. Men høyre jo fra han via andre. I dag måtte jeg inn og se på sida hans på Facebook. Og nå ser jeg han har sluttet å jobbe, driver full tid som etterforsker av Koruposjon i Rogaland. Han var mang en millionær, men på ene videoen så jeg nå at han var helt blakk etter 10 års kamp for å avdekke kartellvirksomheten med hovedsete i Sola kommune. Han sier der blir mang en som må i fengsel når han får avdekket alt. Enormt engasjement han har for rettferdigheten, og sannheten skal frem. Slik jeg så det, så er halve slekta hans og veldig mang en gamle kamerater. Dommere, paulti, politikere, kommune, administrasjon 1 osv. TS og Risa, alle står i fare for å havne bak lås og slå. Om noen ser han så helsa an og sier at det blir kjedele om alle med andre må i fengsel, og han er åleina på frifot. Jeg og Ingar gir plass til han som innsamlingssjef på Heidom laget. Jeg tenker om han hadde brukt sine evner og energi på å hjelpe arbeid, så hadde vi utretta utrolige ting. Slik det er nå, er det ikke greit for noen av dem han henger ut. Det er en ting at det som jeg har gjort nå, etter 10 år, det fungerer veldig godt. I og med at det selvfølgelig er Arvid Nedan engasjerer seg nå. Så vi har hatt noen floke før, ja, det er helt riktig. Men at du nå har gjort og sveivet i gang, det viser at dette virker veldig godt, det som jeg har gjort. Så får vi se hvem som får rett til slutt. Silje Marita Kjelta, det er dessverre faktisk på tide noen forteller litt sannheter om denne skapningen. Som også har vært en grusom barnemishadler i hele sin voksne alder. Som har truet seg frem i livet. Utøvd fysisk, psykisk og økonomisk vold. Utnyttet og ødelagt livet og helsen min i over 30 år. Forsøkt å knuse meg og ødelagt alt han kan i livet mitt. For folk rundt meg og mine barn. Hans egne barnebarn fra hele tiden jeg kan huske. Fra jeg var et lite barn. Har jeg vært livredd, lidd enormt og utsatt for omfattende vold og trusler. For materialistiske verdier knyttet til en eiendom jeg arvet etter min mor og hennes familie. Etter hun tragisk døde av en ulykke 17 år gammel. Intensjonen hans med min mor var også å utnytte og bruke, lure henne og familien. Som han klarte bare 19 år gammel. Han fikk overtatt 2 eiendommer fra familien da jeg var 3 MND og etter min mor døde. Etter han fikk manipulert seg til begge deres eiendommer, har han kun hatt grusomme uttalelser og et stort hat mot alle i hele den slekta. Inkludert min mor som døde umyndig. Ingen har noen gang klart å stanse han i noe. Hvor mange år skal en bare måtte ta imot og ta imot? Få liv og helse ødelagt? Bli daglig hengt ut? Spredd alvorlige falske beskyldninger og løgn om? Alt fra planlagt drap av mine barn, han selv, før meg selv. Tung narkoman og salg av stoff og ulovlige våpen. Gjentatte ganger omtalt som en hore som driver omfattende bordellvirksomhet. Utført, medvirket til drap på tidligere samboer som døde. Spredd sensitive opplysninger, dokumenter fra barnevernet. Fra en lang og vond sak fra fortiden, oppveksten. Daglig legger han ut offentlig på sosiale medier, men send også uendelig med skriv på mail, SMS og brev. Det tar aldri ende. Barnevernet får jevnlig nye bekymringsmeldinger fra han knyttet til mine 3 barn, med indirekte trusler mot dem fra han selv. Han har heldigvis aldri fått komme nær, og anledning til å true de
to minste barnebarna, hans direkte. Hans fiender vokser bare i takt med tiden, når folk endelig begynner å få øynene opp og ikke er enige med han. Da skal de tas, knuses. Han bruker virkelig hele sin tid på å lyve, svarte og henne ut andre. Men jeg skal love deg, det verste han har gjort, er bak lukkede dører mot et forsvarsløst barn. Han burde sitter inne for det han har påført et barn, men han truer bare alle vitner og deres familie, og folk er redde for å bli hans neste offer. Jeg ønsker heller ikke at noen skal måtte oppleve noe som er i nærheten. Av hva min kropp og syke har måttet gå gjennom og tåle på grunn av han, og nå skal han liksom forsøke seg på offerrollen. Forsøke å beskylde og henge ut andre, for å flytte fokus og forsøke å skjule den mørke sannheten om han selv. Jeg er redd jeg og mine tre barn kan ende opp som det neste familierelatert drapet. Som du kan lese om i avisene, på grunn av han. Aller mest frykter jeg han kan få arrangert noe mot betaling. Nå når han får en del motstand, og den mørke sannheten kommer mer og mer frem. Forsørget av han selv og hans væremåte. Men dette ser han ikke selv. Trist at kun hat og hevn fyller hans tid og hjerte. Om han klarer å få noe arrangert. Er det faktisk bedre folk vet litt om hvordan alt dette henger sammen? Hilsen hans voldsutsatt datter i over 30 år. Det er mest utrolig at en så utspekulerte kjeltring som er barnemishandlet og holder på i 30 år og alt det der som Silje prøver å få fram her. Så da har jeg hatt kontakt med politiet i 10 år, de kommer etter meg. De har hatt media, NRK, TV Vest og rettssaker. Det løgnet ingen er klart å tok meg. Det synes jeg ikke fant. Jeg må være veldig dyktig. Og med det så er det mest påfallende, det er jo det at Silje selv ringer til denne barnemishandleren. Altså, her ser dere den 6. juli i 2020. Da har vi en 4 timer og 33 minutters lange samtale i 2020. Og så ringer vi på nytt den 9. juni i 2023. Da har vi også en 4 timer og 17 minutt lang avtale. For da, begge de gangene var veldig høyt oppe. At, ja, nå var jeg i. Nå hadde de meg. Nå var vi helt sikre. Så jeg ville vel ikke like holde å snakke med henne, men hun er så høy. Så røper hun så greit, så får jeg så mye informasjon, så derfor så liksom, hvis det ikke er tid, så må jeg bare ta meg tid og høre på henne. Men for jeg får jo en del informasjon når hun ringer, og for jeg får ikke så mye informasjon fra Sola kommune og andre, for det er lukket. Men Silje, når hun er høyt oppe og er et eller annet, så gjør at hun røper veldig mye. Ja, men det som er det mest påfallende, det er jo det at jeg lange, at hun ringer til denne hele faren. Det synes jeg, for det at hvis du var en tyran og skulle drepe henne og ungene, altså, så forstår jeg ikke hva hun ringer til den der jævlen. Så det er også litt å tenke på i alle fall, for det er ikke alltid lippene parer seg på disse her jentene, så vet de bruker det de har i mytlofødene, og utnytter alt det de har av folk, og de tar ikke 2 gram å lyge. Og dette her er det der dødsfallet i 2011, at det er ikke politiet. Men du vet, er politiet ikke klar til å avsløre meg, ikke klar til å avsløre det mistenkelige dødsfallet hun var i Danmark, så er jo gjerne at politiet er gjerne så dårlig at det både jeg som barnemishandler går fri, og de som, når det skjer mistenkelige dødsfall, så går de også fri, for det politiet har ikke kompetanse gjerne. Eller er det politiet har lyst til at det ikke skal være noe etterforskning på denne brandstifteren som i 2011 gikk så veldig mistenksom. Det var jo voldig cover-up for det at Silje var i Danmark den helgen, så hun kunne jo ikke være. Og så var det etter den senere morgenen, da hun skulle ringe til meg, og så jeg kan ikke våkne noen flybilletter, noen måtte hjem for ort og greie. Og så, nei, det var bare riktig Stig. Stig stod klar, han. Stig, han hadde betalt flybilletten, han. Så jeg var jo en jævlig tyran som ikke kunne hjelpe henne med flybilletten den morgenen. Stig var jo mye bedre, han. Så om Stig var med på dette her, han, løknesen, det der greia, det vet jeg, for det er ikke min jobb.
Men det er i alle fall, det vittner i alle fall om en ting, at det offentlige og politiet fungerer overhovedet ikke. Så det er gode budskapet mitt. Så at det er ikke noen som har vært arrestert av Arvid Mæland. Det kan ha sin grunn at det er på så lavmål dette politiet, eller at politiet er med og er kjeltringer og dekker over dette her. Det kan også godt være. Nå har vi jo den episoden med dette her, han har 500 millioner natt. En advokat i Stavanger skulle holde på og selge dette her greide svindelen i 15 år, og ingen andre oppdagte, hverken revisorer eller regnskapsfolk eller bankfolk eller noen som svære beløper. Og så er det plutselig helt tilfeldig en mann som reiser opp i Sirdalen og skyter seg, så han har gjort alt dette her, Anna. Hvor dumme går det an å bli? Hvor dumme går det an å bli? Det er jo selvfølgelig det perfekte å la en gruppe gå fri, og så skulle alt på en mann, for han lever jo ikke lenger. Men om han var token av dagen, eller jo alt frivillig, det er jo ikke, det vet vi jo ikke heller, for det var i hvert fall mange som... Hvis den teorien at det er mange som er involvert, så er det jo perfekt at en mann han ikke lever lenger, for da kan skulle alt på han, for han kan ikke svare av for seg. Så kynisk er den sorte drage i Rogaland. For alt kan skje. Nå får en opplest litt som jeg har skrevet først da, og så ut ifra at Arvid Mæland, eller Koppen og Kongen Arvid Mæland, begynte å engasjere seg i går, så ville jeg skrive og stille hjem kjelta, ja, hive seg på dette her med disse omskrivningene av historiene. Derfor har jeg skrevet litt nå, bare for å være med og friske opp. Minnøyres litt, så jeg skrevet litt om virkeligheten, hvordan denne historien var, og så litt hva som stannet i Aftenblad og litt ulikt. Nå får du. Cowboyen og kongen Arvid Mæland forsvarer den sorte dragen i Rogaland. Bonden spurte om ikke hans penger hadde samme verdi som andres penger. Det er litt underlig når man ser bilder av andre som står frem i media, som bonden som elsket dyra sine. Den perioden var meget tøff for meg, og det var vanskelig å ta den riktige beslutningen den gangen. Jeg hadde jobbet svært mye i over 10 år for å ta igjen 2 forsømte landbrukseiendommer fra 70-tallet. Jeg fikk ikke noe servert på et sølvfat. Det var kun hardt arbeid, som til tider ble ekstremt. Jeg ble både fargeblind av mangel på søvn, og hverken tørt eller flyttende klarte kroppen å holde på. Kun røyken var noe lindrende og avslappende på de mest ekstreme dagene rett før det var meldt nedbør om høsten. Da skulle jeg ønske at jeg kunne stoppe klokken eller klone meg selv, så jeg kunne være hos flere bønder samtidig. Helt i begynnelsen hadde jeg ikke mobiltelefon, så det hendte at bønder oppsøkte meg der jeg jobbet. Det ble ofte mer enn det som remmer og tøyler tålte. Jeg husker spesielt en episode hvor jeg var hos en så drev tresking selv. Jeg hadde lovet mye og hadde et tidsskjema jeg skulle holde for å komme til andre kunder. Da oppsto en kinkig situasjon. Jeg hadde brukt mer enn den tiden som var tilmålt hos denne bonden. Grunnen var at han vanligvis hadde tilrettelagt alt bra, men denne gangen hadde han ikke gjort det som var vanlig. Han var opptatt med tresking. Da beklaget jeg og sa at jeg nå måtte dra til neste som sto på listen og ventet. Bonden spurte om ikke hans penger hadde samme verdi som andres. Tydeligvis forsto han ikke at jeg hadde lovet å komme til andre, og at jeg allerede hadde brukt dobbelt så lang tid hos ham. Bonden tenkte på penger, jeg tenkte på det jeg hadde lovet til andre. Så enkelt kan man misforstå hverandre. Det bonden ikke visste, var at hvis jeg hadde tenkt på penger, ville jeg ikke prioritert ham den gangen. Da hadde jeg heller dratt til en bonde med bedre forhold, hvor jeg kunne tjent minst 4 ganger så mye per time, siden vi kjører på stykkpris. Men han var en fast kunde og pleide vanligvis å tilrettelegge alt bra, men ikke denne gangen. Det kunne gå over en uke hvor jeg nesten ikke fikk sove mer enn 1 til 2 timer. Og noen dager ingen søvn i det hele tatt. Da kunne synet spille meg et puss. Jeg så kun et blålig lys i synsfeltet og hallusinerte foran traktoren. Da måtte jeg stoppe opp 1/2 time til 1 time. Ofte rundt klokken 4 om natten,
som var den hardeste tiden på døgnet. Så var det på igjen når det begynte å lysne, ble alt lettere, og synet spilte meg ikke et puss lenger. Lærdommen er at det som ikke tar livet av deg, gjør deg sterkere. Muntlige avtaler er like bindende som skriftlige, selv om cowboyen, kongen og deres velgjører, Olav Stangeland, ikke praktiserer dette, men nå, 37 år senere, har noen klart å skrive om historien for penger, uten noen form for dokumentasjon. Kun fri fantasi fra alle som er av samme oppfatning. Og tilfeldigvis hadde økonomisk interesser i at min bruksrettsavtale opphører. Siden jeg angivelig var en barnemishandler og tyran uten respekt. Som tapte over 2 millioner kroner i Mæland USA-prosjekt. Jeg håper at cowboyen og kongen en dag kan komme seg økonomisk slik at de kan betale for gravemaskinen min som de solgte i USA. De fant ikke kontonummeret mitt, så de fikk aldri sendt over oppgjøret. Derfor håper jeg at cowboyen og kongen snart får penger på kontoen, slik at de kan gjøre opp for det utestående. Jeg pleier ikke å jage etter de som ikke har mye likvide midler, enten de har 2 søndagsbiler eller ikke. For meg er penger kun et verktøy, men det er riktig at jeg har mistet alt verktøyet jeg hadde. Jeg har en tinglyst pantobligasjon hos både Olav Stangeland og Silje M. Kjelta, og jeg har denne gravemaskinen utestående hos Mæland. Hvis han noen gang klarer å gjøre opp for seg, vil det være bra. For jeg har sagt at Arvid Mæland ikke har respekt for andres penger. Dette ser ut til å være en egenskap han deler med flere andre, inkludert Olav Stangeland. Man kan ikke bebreides for å ha hatt en barndom der moral og etikk ikke var en del av undervisningen. Vi som er involvert i denne 10 år lange konflikten, har alle det til felles at vi ikke har gått mye på skolen. Men jeg lærte på den harde måten i ung alder. Hvis jeg gjorde noe galt, ble det trukket penger fra min sparekonto. Dette skjedde bare én gang, og jeg lærte av det. Jeg husker en gang da en gjeng tok brus fra et åpent vindu på Prekestolhytten. Jeg tok straffen for alle, og det kostet meg sikkert 200 ganger verdien av hver brus. Jeg hadde blitt advart på forhånd om at hvis jeg tok noe som ikke var mitt, ville det få konsekvenser. Å ha en streng oppvekst kan være mer positivt enn negativt når man får litt perspektiv. Å sy puter under armene på noen er det galeste man kan gjøre, etter min mening. Jeg har offentlig arkivert dokumentasjon på at jeg jobbet mye. Jeg har også dokumentasjon på at det ble foreslått at jeg burde skremmes fra min egen far. Dette med å true og skremme er en hersketeknikk jeg har vokst opp med. Ut fra dette dokumentet fra 1999 er dette dokumentert og arkivert. Som 15-åring forsøkte mine foreldre å kontrollere min fremtid og legge planer for hva som var mest økonomisk hensiktsmessig for dem. Da det ble opplyst at jeg måtte kjøpe odelen av min 3 år eldre bror, som ikke hadde interesse for landbruk, var dette på grunn av en lignende situasjon i min mors familie. Der måtte en yngre bror kjøpe ut odelen fra sin eldre bror. Dette var jeg ikke enig i, men jeg hadde opplevd mer enn nok og valgte å trekke meg gradvis unna og gå mine egne veier i livet. Denne situasjonen i 1989 har preget meg resten av livet. Jeg var fast bestemt på å komme meg ut og stå på egne ben, noe jeg gjorde i 1992. Deretter skrev jeg fra meg odelen helt vederlagsfritt til min yngste bror, som faktisk kom til dekket bord uten å betale for noe odel eller full takst for maskiner. Men jeg brydde meg ikke, da han fikk denne skremmende personen med på kjøpet. Når jeg nå leser min datters og hører min brors versjon av historien, er jeg mer enn imponert over meg selv. Hvordan jeg klarte både å være barnemishandler og tyran uten respekt. Hvorfor skrev jeg da fra meg odelen vederlagsfritt til en landbrukseiendom der alt var tilrettelagt med en stor produksjon og hvor jeg selv hadde medvirket siden jeg var ca. 10 år? Jeg jobbet 2 dager i uken i 8. og 9. klasse vederlagsfritt og var helge avløser til halv lønn.
Driftsbygningen var et kråkeslott med stor produksjon på den tiden, alt basert på rimelig arbeidskraft. Mens andre bønder med stor produksjon fokuserte på litt annerledes ledelse som ikke hadde tilgang til så mye rimelig arbeidskraft, ble jeg beskrevet som en tyrann i minst 10 år. Hvorfor fortsatte jeg ikke i samme spor og overtok og videreførte den samme stilen som min yngre bror tydelig har praktisert, med alle de egenskapene Sile M. Tjelta beskriver? Skulle det vært lett å skvise ut mine foreldre den gangen? Men det handler om respekt for andre. Om det er rett eller galt, så har vi alle et valg. Jeg valgte å trekke meg unna på grunn av en total vurdering. Jeg valgte å kjøpe 2 andre gårder og bygge opp med hardt arbeid. Ingenting ble servert på noe sølvfat. Jeg må være ganske spesiell. Siden en far som har vært tyrannisk, skaffet både landbrukseiendom og bygde bolig til sin 23 år gamle datter i 2012, til tross for at han har mishandlet henne hele livet. Det kan også nevnes at hun påstår at en bruksrettsavtale, som ble inngått som en nødløsning på grunn av omstendigheter i 1989, er urimelig. Denne avtalen ble laget for å sikre at eiendommen ikke skulle ende opp som tilleggsjord til naboene. Det ble anbefalt å overføre eiendommen til et 3 måneder gammelt barn den gangen. Og jeg fikk en bruksrettsavtale frem til pensjonsalder. Etter at boligen var bygget og betalt, kausjonerte jeg for 1,5 millioner kroner. Som var maks lånebeløp hun kunne få i banken på den tiden med en kausjonist. Hun mente at bruksrettsavtalen fra 1989 var urimelig. Tingrettsdommeren var imidlertid av en annen oppfatning og påpekte at erklæringen fra 2007 ikke var i samsvar med dokumentasjonen fra 1989. På dette grunnlaget var ikke avtalen urimelig. Saken ble anket opp til lagmannsretten. Jeg foreslo at dommeren skulle sette en riktig pris i henhold til avtalen fra 1989, slik at den ene parten kunne løse ut den andre. Dette ville ikke Silje M. Tjelta gå med på, selv om det også ble forsøkt med et advokatutformet forslag til løsning høsten 2014. Jeg tapte saken om driftsbygningen i 2015, hvor motparten var familien Stangeland. Sola kommune forholdt seg verken til avtalen fra 1999, rettsforliket eller dispensasjonen fra fylkesmannen. Grunnlaget for bruddet var at Stangeland nylig hadde kjøpt seg inn i min brors svært omstridte virksomhet, som var basert på saksøking allerede før den hadde kommet i gang på begynnelsen av 2000-tallet. Dette føyer seg inn i rekken av tilfeller hvor Stangeland også har tilnærmet snyltet til seg store verdier, enten fra private eller offentlige, ved kun å true seg frem på bekostning av andre. Nabokonflikten roet seg ned, men i februar 2020 sto Stangeland frem, smilte og forsøkte å omskrive historien om driftsbygningen. Nå var vi visst venner, opplyste Olav i Aftenbladet. Bare fordi jeg hadde akseptert tapet og tok det som en mann. Å snylte på andre er én ting, men å prøve å skrive om historien 5 år senere er uakseptabelt. Hvis du er en svindler og kjeltring, bør du fremstå som det, og nå som en voldskriminell også. Verdiene du tilegner deg, får du ikke med deg i graven, men tittelen «Svindler, voldskriminell, kjeltring» skal hugges i stein. Slik skal barnebarn og oldebarn ikke glemme hvilket opphav de stammer fra. Egentlig fra Stangeland, hvor familien gikk konkurs før de kom til Tjelta og fikk økonomisk hjelp som bureisere. Onkelen hjalp til med å låne penger til 1 traktor. Noen gamle kritikere mente at Stangeland var som pakk. Tidlig. G ble grunnleggeren tatt på fersken i å stjele diesel fra Årsvoll. Det er en rekke historier som dessverre holder på å forsvinne. Men den mest groteske hendelsen skal dokumenteres og foreviges. Slik at det kan reises et minnesmerke hugget i stein, til skrekk og advarsel om pakket som kom til Tjelta. Det er tydelig at Stangeland har svært mye til felles med min egen familie, dessverre.
Dette har blitt stadig mer åpenbart, spesielt de siste 4 årene, hvor det har blitt dokumentert. De 2 Aftenblad-artiklene fra 20 år siden bekrefter historiens opprinnelse. Egentlig skulle det vært unødvendig å skrive dette, men med en så massiv omskrivning av historien, velger jeg å komme med den dokumenterte versjonen. Samtidig kan man analysere og gjøre seg opp sin egen oppfatning. Tjeldtas udokumenterte versjon gjennom de siste 10 årene blir litt forandret hver gang jeg leser den. Se den på rulleteksten. Stavanger Aftenblad. Bønder i krangel om stor samdrift i Sola. Daglig leder Stig Gimre. 4 bønder bak Gimres samdrift i Sola krever 3 millioner kroner av staten og vil eventuelt saksøke en 5. kollega som vil trekke seg fra prosjektet. Nå 2001. Sola, det nye fellesfjøset på Gimre, er et av landets hittil mest ambisiøse samdriftsprosjekter. Kan ikke gå ut. Gimre viser til at kollegaen i Sædnes har signert en standard samdriftsavtale som er satt opp av Selskapet for Norges vel og godkjent av Statens landbruksforvaltning. Ifølge denne avtalen kan ingen trekke seg fra et samdriftsprosjekt før 10 år er gått, uten at alle deltakerne er enige. Etter at Statens landbruksforvaltning har avvist å gripe inn i striden om kvotegrunnlaget for Gimres samdrift, har de 4 bøndene like godt stevnet staten med krav om 3 millioner kroner i erstatning. Anket Oslo byrett har nylig forkastet et krav om midlertid forføyning, men Gimres samdrift har påanket avgjørelsen til Borgarting lagmannsrett, opplyser Gimres samdriftsadvokat Pål Midtsem. Til Aftenbladet. Det ligger i kortene at det vil bli fremmet et krav mot den nevnte bonden fra Sandnes hvis Statens landbruksforvaltning ikke trekker tilbake sitt vedtak om ikke å endre kvotegrunnlaget til Gimre. Samdrift, sier Midtsem, lovbrudd utbredt i større samdrifter. 2004. Fylkesmannens landbruksavdeling har foreløpig avdekket mer eller mindre alvorlige brudd på regelverket ved 4 melkesamdrifter i Rogaland. Vi frykter at tallet er større og vil følge opp med flere kontroller, sier fylkesjordsjef Joar Oltedal til Aftenbladet. Vi liker ikke det vi ser, legger Oltedal til. Ulovlige kvoteleier. Kontrollene er satt i gang på bakgrunn av forhold rundt Gimre samdrift i Sola, som kom i offentlighetens søkelys i forbindelse med en betent strid mellom samdriftslederen og en av deltakerne som ville trekke seg ut. Saken endte i retten. Forhold som ble avdekket i Gimre-tvisten førte til at Statens landbruksforvaltning, SLF, trappet opp kontrollene med samdrifter. I Gimre-saken gikk dommen fra Sandnes tingrett langt i å antyde at samdriften i virkeligheten var fiktiv og tuftet på ulovlige utleier av melkekvoter. Ifølge Joar Oltedal er det nå grunnlag for å hevde at kvoteleier er utbredt i større samdrifter i Rogaland. Også manglende arbeidsplaner, passive medlemmer, fiktive arbeidslister og medlemmer som henter ut gevinster kolleger ikke får del i, er påvist, ifølge Oltedal. Gårdsbruk. Ikke personer. Selve kjernepunktet i kvoteregelverket er at jord- og melkekvoter hører sammen. Det er gårdsbrukene, ikke bøndene som personer, som går inn i samdriftene. Deltakerne har samtidig plikt til å delta med egen innsats. Det er full anledning til å leie inn arbeidskraft, men det daglige arbeidet skal i hovedsak utføres av medlemmene, sier Oltedal. Hvorfor er kvoteleie ulovlig? Stortinget har sagt nei til kvoteleier fordi man ønsker at de som vil avslutte som melkeprodusenter, selger kvotene sine, og fordi man vil stimulere til samdrifter. Framholder fylkesjordsjefen, er samdrifter som system i ferd med å gli ut? Ja, og det er derfor vi er bekymret. Vi kan ikke leve med at det utvikler seg en ukultur. Da risikerer vi at samdriftene sager over den greina de sitter på, sier Joar Oltedal. Men dette føyes seg inn i at Stangeland har tilnærmet snyltet til seg store verdier, enten det er fra private eller offentlige.
Arvid Mæland har ikke respekt for andre folks penger. Arvid Gimre lot seg friste av at flere kjente personer kjøpte hyttetomter i USA på ranchen til Jærens egen cowboy, Arvid Mæland. Solabuen tapte over 2 millioner kroner på investeringen. Bare 4 dager etter at Aftenbladet hadde skrevet at flere jærkjendiser og andre kjente rogalendinger hadde sikret seg et stykke land i Amerika i 2005. Kjøpte Arvid Gimre fra Tjelta i Sola kommune 3 hyttetomter øst på Arvid Mælands Norway Ranch i den amerikanske delstaten Arkansas. Kjøpte etter artikkel i Aftenbladet. Kontrakten ble undertegnet 20. desember 2005. Hvorfor kjøpte du tomtene øst når jeg leste at flere kjente personer hadde gjort det samme, så jeg på dette som et kvalitetsstempel. Prosjektet virket seriøst og spennende, sier Arvid Gimre til Aftenbladet. Han var en av de første som kjøpte tomter og bygde hytte på den mye medieomtalte Norway Ranch. Jeg bygde den største hytten på feltet ved innkjørselen til Norway Ranch. Hytten er på 266 kvadratmeter i 2,5 etasje. I starten virket alt profesjonelt, og Arvid Mæland la ned mye arbeid på eiendommen. Men etter hvert forsto jeg at ikke alt gikk på skinner. Fulgte ikke opp. Hvorfor er du så kritisk til Arvid Mæland? Vi ble lovet et forsamlingshus og restaurant som aldri ble oppført. Han snakket godt for seg, og vi stolte på ham. Sier Gimre, som fremholder at rettigheter for leie av jord også rant ut i sanden. Arvid Mæland i gjeldstrid, det var også problemer knyttet til byggearbeidene. Og mye ble stadig utsatt. Arvid Mæland har ikke respekt for andre folks penger, sier Arvid Gimre. Mæland fulgte ikke opp det han hadde lovt overfor dem som hadde investert i tomter og bygd hytter. Hevder Tjeltamannen, etter hvert som pengene fra tomtesalget kom inn, brukte Mæland pengene på å kjøpe flere rancher i USA. Avstanden var store, og det tok en liten time å kjøre til den nærmeste ranchen. De andre lå i andre himmelretninger, og det tok lang tid å besøke alle ranchene, sier han. Holdt ikke løfter, jeg var kritisk til at løfter ikke ble holdt, og ga uttrykk for dette overfor Arvid Mæland. Understreker Arvid Gimre, som sier han fikk kjeft fordi han var kritisk og ikke var fornøyd med tingenes tilstand. Dermed var ikke klima for samarbeid det beste. Forteller han, jeg bygde hytten i 2006 og 2007. Den er oppført med full kjeller og er bygd i laftet tømmer, sier han. Eiendomsmarkedet stupte, og mange tapte penger. Økonomisk mareritt, investeringene ble min mest kostbare lærepenge, sier Arvid Gimre. Jeg investerte til sammen nær 4 millioner kroner i 3 hyttetomter og hytten jeg fikk bygd, inkludert inventar. Tomtene kostet meg $40,000. Hytten betalte jeg $525,000 for, sier han. Hvor ofte benyttet du hytten i USA? Vi var den noen påskeferier og en sommer. Når situasjonen utviklet seg slik den gjorde, med brutte løfter fra Arvid Mæland og uenighet og mangel på handling, slik jeg ser det, var det ikke så kjekt å være der. Sier Gimre, som har samboer og 3 barn. I august i fjor solgte han hytten, og de 2 obebygde tomtene for til sammen 1,7 millioner kroner. Nå er han glad han er ute av prosjektet, og innrømmer at han gjorde en feil når han kjøpte tomtene og bygde hytten på ranchen til Arvid Mæland. Jeg skulle nok hørt på de som advarte meg på forhånd, for det manglet ikke på kritiske røster. Sier Gimre. Arvid Mæland i gjeldstrid. Konrad Ovedal har mistet tilliten til sin tidligere forretningskompis Arvid Mæland. Nå ber han Jæren tingrett tvangsinndrive 3 millioner kroner. Konrad Ovedal fra Tonstad ville leve ut den amerikanske drømmen, og kom i kontakt med bonde, sjømann og jærbu Arvid Mæland i Los Angeles i 2008. Hash-hash samarbeidet med Mæland. Sammen ble de enige om å drive med kveg i USA. Jeg betalte $120,000 for et halvt hus og kjøpte eget kveg på Norway Ranch i den amerikanske delstaten Arkansas.
Samtidig lånte jeg store pengebeløp til Arvid Mæland, sier Konrad Ovedal fra Tonstad til Aftenbladet. Pengene fikk Mæland i mange etapper, og lånebeløpet kom etter hvert opp i 2,3 millioner kroner. Først i 2011 skrev Mæland under på et gjeldsbrev som bekrefter at han skylder meg disse pengene, forteller Ovedal. Må tvangsinndrive pengene gjeldsbrevet ble undertegnet i juni 2011 og er senere tinglyst. Advokaten til Ovedal, Ingvald Snerthammar i Flekkefjord, bekrefter overfor Aftenbladet at låneavtalen er misligholdt og at saken nå ligger i Jæren tingrett med sikte på tvangsinndrivelse. I dag har jeg 3 millioner kroner utestående som jeg ikke har sett en krone av, sier Konrad Ovedal. Hvordan opplever du denne situasjonen? Mistet tilliten. Jeg føler dette både frustrerende og irriterende. Du tror du er kompis, og så blir tilliten din misbrukt. Vi hadde mye moro i USA, der jeg var i tre vintre på Norway Ranch sammen med Arvid Mæland. Nå har tillitsforholdet slått kraftige sprekker. Jeg har nok vært naiv og stolt for mye på løftene fra Arvid Mæland, sier han. Han har heller ikke fått skjøte på eiendommen i USA. Konrad Ovedal sier at etter at familiebedriften, entreprenørvirksomheten Per Ovedal på Tonstad, ble solgt til Risa i 2007, hadde han penger å bruke på den amerikanske drømmen. Aftenbladet er kjent med at flere kreditorer banker på døren til den profilerte jærbuen. De har etterlyst pengene de mener de har krav på etter salgene av eiendommene i USA. Høy medieprofil Arvid Mæland har holdt en høy medieprofil i flere år. Han er nok mest kjent for sine mange spillopper og sitt eventyrprosjekt, Over the. Han var hovedpersonen i et TV 2-program om eventyrlige nordmenn som ble sendt i 2008-2009 etter at han nærmest på impuls sammen med en partner kjøpte flere rancher i USA, halvannen times kjøring fra Bill Clintons hjemsted Little Rock og 3,5 timers kjøring fra Elvis Presleys Graceland, etablerte jærbuen seg i den amerikanske delstaten Arkansas. Her kjøpte han sin første ranch i 2005. Siden har han solgt over 100 hyttetomter og bygd flere titalls hytter for å finansiere eiendommen. Flere nordmenn kjøpte hytter av den jærske bonden. Solgte i USA, kjøpte i Vågå i januar i år, solgte han 3 rancher i Arkansas og uttalte til Aftenbladet at han tapte 3 millioner kroner på salgene. Før salgene eide han 4 rancher og 10.000 dekar i USA. Jeg eier fortsatt Norway Ranch der borte og har ennå igjen 3 hus på hyttefeltet Vikingland, som er utskilt fra ranchen. Jeg vil selge 1 av de husene, sa Arvid Mæland til Aftenbladet i januar. I vinter kjøpte han storgården Klones gård i Vågå i Oppland, og kjøpesummen skal ha vært 7,2 millioner kroner. Der ønsker jærbuen å bygge opp et nasjonalt senter for natur og kultur. Kritikken mot Arvid Mæland er urettferdig. TS sjef Olav Stangeland var den første som sikret seg et stykke amerikansk jord og bygde hytte på Arvid Mæland sin Norway Ranch. Nå eier han hytten sammen med cowboyen fra Jæren. Olav Stangeland kjøpte tomten i 2005 og bygde hytten som sto ferdig halvannet år senere, sier Olav Stangeland til Aftenbladet. Hvorfor bygde du fritidsbolig akkurat der? Jeg tenkte at dette var litt show og interessant, sier Stangeland, som betalte 50 000 kroner for 4000 kvadratmeter amerikanske jord. Betalte 1 million for alt. Arvid Mæland ordnet alt det praktiske og sørget for at hytten ble bygd og inventaret kom på plass. Når jeg tok hytten i bruk, var det til og med tøfler og sengklær på soverommet og mat og øl i kjøleskapet, sier Stangeland. Arvid Mæland har ikke respekt for andre folks penger, for tomt. Hytte på mellom 120 og 130 kvadratmeter og inventar betalte jeg 1 million kroner. Standarden er enkel, sier han og kaller dette for cowboystandard i forhold til prisnivået i hjemlandet. Er dette ekstremt rimelig?
For hvor ellers får du en halvannen etasjes hytte med fire soverom og det du ellers har behov for under et opphold på et par uker til denne summen? Første gang vi var der borte hadde vi en søskenbarntur med et reisefølge på 23 personer. Vi var der nesten 14 dager og leide noen andre hytter i tillegg for å få plass til alle, sier han. Ikke vært der på 2 til 3 år, men den travle næringslivslederen har bare brukt hytten 2 ganger. Olav Stangeland løper aldri fra noe ansvar. Mange jern i ilden og en omfattende styreverv. Portefølje kan nok forklare noe av årsaken til at turer til den norske ranchen har blitt en heller sjelden forelse. Vi stiller likevel spørsmålet, hvorfor har du ikke brukt hytten oftere? Det er vanskelig å rekke over alt, det er så mye som skjer. Sier Stangeland, som ikke har vært i hytten i USA de siste 2 til 3 årene. Jeg er også medeier i et hus i Italia, og der har jeg heller ikke vært på 2 år, sier han. Olav Stangeland er administrerende direktør i entreprenørvirksomheten Stangeland Gruppen AS og daglig leder i Stangeland Maskin. Ifølge næringslivsdatabasen Bisweb er det liten tvil om at den profilerte næringslivslederen har en travel hverdag. Her går det frem at han er styremedlem i 30 og styreleder i 10 selskaper. Kan ikke lastes flere røster har de siste dagene gitt uttrykk for kritikk mot Arvid Mælands eskapa der knyttet til ranchdrift, penger og norske hytte- og tomteeiere. Noen har solgt. Flere vurderer å selge, mens andre igjen har slått seg til ro med sin fritidsbolig over det. Hvilke planer har du med hytten din i USA? Jeg har allerede solgt halve hytten til Arvid Mæland. Sier Stangeland, som ikke ønsker å stille seg bak kritikken mot Mæland. Arvid Mæland kan ikke lastes for finanskrisen som ødela mye av utviklingsmulighetene for Novi Ranch. Hadde vi ikke fått krisen, hadde dette blitt en suksess, tror entreprenøren, som understreker at Mæland også måtte ha noe å leve av når han var i USA. Roser rancheieren Olav Stangeland berømmer showmannen, idéskaperen og reiselederen Arvid Mæland for arbeidet han har lagt ned på ranchen. Han har gjort en kjempeinnsats der. Sier Stangeland, som mener kritikken mot Mæland ikke er rettferdig. Det kan ikke være slik at folk som investerer i tomt og hytte bare skal kreve at Arvid Mæland ordner alt. De må også bidra litt selv, sier han. Stangeland har vært med på flere av turene til Arvid Mæland på det amerikanske kontinentet, og karakteriserer disse turene med ett ord – fantastisk. I løpet av høsten håper han igjen å sette kursen mot USA. Sirkus Arvid Mæland på Stortinget, privatflyet til Erling Braut Haaland, kongeplanen i Brasil og folkeavstemning i Bjerkreim. Arvid Mæland drar rett fra Stortinget til Brasil for å realisere kongstanken til halve prisen. Møtte 6 politikere. Mæland slipper slakt, men får flere kritiske spørsmål. Klovning synes det er vanskelig å uttrykke sin fulle støtte til et så stort prosjekt som også inkluderer kongen. Når utsmykingen er kongen, så tror jeg det er lurt å trå litt varsomt. Det er fascinerende og inspirerende at folk våger å tenke nytt og stort, men det er kommunen som må være heiagjengen. Dette må komme fra grasroten, ikke fra Stortinget, sier hun. Pollestad sier det viktigste er hva kommunestyret i Bjerkreim mener. Mæland sier stemningen der er positiv. Er planen din nå en folkeavstemning i Bjerkreim? Ja. Det er naturlig å ta innbyggerne med på råd når vi skal sette dette på kartet, sier Mæland til Aftenbladet. Spørsmål om penger. Jeg kunne ikke ha forventet å få så mye mer enn dette, sier Mæland fornøyd etter møtet. Du har tatt litt snarveier før. Det er ikke alltid du følger den samme papirmøllen som alle andre, og det er ikke alltid du betaler alle regninger. Hva? Jo. Skyter Mæland inn før Aftenbladet får fullført spørsmålet. Jeg har alltid betalt alle regninger, men av og til har det blitt noe sen betaling. Det har aldri hendt at jeg ikke har betalt en regning, sier Mæland. Kan du love at regningen for kongeprosjektet vil bli betalt, og at det vil bli gjort skikkelig i tråd med regelboken? Ja, altså,
Jeg prøver hvert fall på det. Kongeprosjektet blir non-profit. En ideell virksomhet. Det blir etablert et eget kongestyre der jeg ikke trenger å være med. Jeg skal bare se til at ting skjer. Jeg løper aldri fra noe ansvar. Arvid Mæland er oppgitt over kritikken mot ham. Jeg er lei av å kommentere alt som kommer av kritikk mot meg, sier showmannen. Eieren av Norway Ranch i USA og eieren av Klones gård i Vågå i Oppland. Han sukker oppgitt når han hører kritikken som Arvid Gimre kommer med i artikkelen i Aftenbladet i dag. Noe av kritikken skyldes vel at det er uenighet om disposisjoner og pengekrav. Det er klart, og det har jeg innsett, men mye av det som skrives og uttales er lavmål. Jeg vil ikke bruke energi på å kommentere dette, sier cowboyen fra Jæren. Det blir bare rolls hvis jeg sier noe, fortsetter han. Han sier likevel at årsaken til at han ikke har betalt Konrad Ovedal fra Tonstad, som Aftenbladet skrev tirsdag hadde et 3 millioner kroners krav mot Mæland, var et motkrav på 800 000 kroner som han hadde mot Ovedal. Når Jæren tingrett ikke ville behandle motkravet, forholder jeg meg til det, sier Mæland, som gjentar at han vil betale Tonstad-mannen i løpet av uken. I januar solgte Arvid Mæland tre rancher i den amerikanske delstaten Arkansas. Noen av de 11 andelseierne har sådd tvil om oppgjøret kan være riktig. Alle skal få pengene sine, sier Mæland, som uttaler «Jeg løper aldri fra noe ansvar». Grunnen til at jeg skrev, eller klippte sammen disse artiklene her, det har litt med det at jeg har alltid stolt veldig på norsk media, og det var derfor jeg gikk inn i Kypti nå, for jeg trodde det, når media skrev noe, da var jo alt riktig og sant. Men jeg så jo det etterpå, at det var jo bare tøys, det stemmer jo ingenting. Og jeg var involvert, jeg var som sagt en av de første som kjøpte tomte her, og han brukte meg, mitt navn, i kampanjen på å selge andre. Liksom hauset det opp at jeg hadde kjøpt 3 tomter, sånn og sånn. Og når jeg så dette var svindel og bedrag, for det at i utgangspunktet, så var det veldig bra. Altså hadde Arvid Mæland gjort dette riktig, så hadde det kunnet dette gjøre veldig bra. For det at det var i utgangspunktet var veldig bra, sentral beliggenhet. Det var en del bra, og, en del, og det var utrolig mye folk som ville dette, som kunne få dette til. De gjorde mye, og jeg var en, jeg kjøpte en gravemaskin, og det var andre som brukte mye tid og hjelpte, og liksom, det var en driv som ville, jeg føler det var mange som hadde lyst til å få dette her til i alle fall. Og, men Arvid Mæland tosket dette til, begynte å få skott av storkar og kjøpte fullt av eiendommer rundt forbi, så det ble dette bare rolls og tull. Og det var sånn det begynte å knirke for meg den sommeren jeg var der, for da kom det jo ned folk, og liksom alle skrøtta Norway Ranch. Og det var så flott og bla bla, og stod frem i media, TV 2, ikke hva alt det var, jeg. Så var det noen vanlige arbeidere, så jeg visste ikke hva jeg var, men jeg kjente de sjefene de arbeidet for, og tenkte jeg, i helvete. Her må ikke de vanlige arbeidere komme og hive ut pengene sine, og kjøpe dette her driten, alt det på seg, for andre skal profitere. Selvfølgelig var det jo folk som hadde kjøpt tomte her, og ville være ute av dette, og vi så dette, hva vei dette gikk. Og så skulle det være at de som ikke hadde minst fra før. Derfor så stilte jeg kritiske spørsmål, og det var da jeg sa den sommeren jeg var der, at jeg hadde vært litt negativ en stund for. Og så sa jeg det at jeg gikk og sa det jeg mente, og så da Arvid Mæland sa det at ja, selv Torbjørg, altså konen til Olav Stangeland, var lei av den sydingen min. Og det er greit nok, det er Olav og Torbjørn, de har råd til å bruke penger på show og sånne ting. Men de må jo sette seg inn i situasjonen der folk som kjører sitt og har et vanligt arbeid. Skal de være med å stappe penger i show hos Olav Stangeland og Torbjørn Stangeland har råd til? Det er liksom det der jeg var. Og det er litt i god perspektiv vi ser det. Det er folk, du ser ting ulikt. Og det må man bare respektere, og på den måten der så hvert dette, ja, jeg kan ikke tro på det, da er jeg sånn, når jeg ikke tro på noe, da sier jeg akkurat sånn som det er, og det er ikke alle som liker. Og når da Arvid Mæland, ja,
skriver nå kommer han på banen, nå har han vært kommet igjen NRK, og dette her, ja, de får tro hva de vil med denne herne klovnen, men, og det er god underholdning, men når det, det forstår jeg, men når de dreier inn vanlige folk skal være lurt på grunn av å se media, at dette blir hauset opp, og så er det bare rolls og tull, da blir jeg litt betenkt da. Og når da, i dette tilfellet nå, den konflikten jeg har begynt å skrive om dette, og skrive sin versjon på dette her, og skulle de håne meg liksom litt nå, at alle skulle i fengsel, og ja, han skriver det om på sin måte, så han skal liksom, ja. Og så har jeg da en dotter som hiver meg på med den ene flotte, lyriske fantasihistorien, jeg er barnemishandler, jeg er ditt, og jeg er datt, og de, altså, ja, altså, det som jeg har skrevet her i dag, det som jeg har skrevet, det som jeg har lest opp, så begynner jeg å tenke og lese det, så begynner folk å tenke. Altså, det faller på sin egen rimelighet, men jeg er dritt lei av å høre bare altså, fantasihistorier, og det blir bare dyrka, liksom, og til slutt så blir det jo en løgn, en sannhet. Og nå har vi jo denne Melan, så skrev jo dette Silje, nå har jeg skrevet i 10 år, og masse ser, så tykker jeg at det er veldig flott. Ja, og det er flott historie, og hun er offer og alt det der greiene, men det er ikke noe kvalitet, det er ikke noe bagen for å legge en dokumentasjon på dette. Det er et spill de holder på med. Og det er jo mange som tror på dette spillet, for det er gjort og skrevet noe i over 10 år, jeg har ikke brukt meg. Så det er derfor jeg skriver virkeligheten, hva er det groen, så... Og så har jeg jo merket også da, denne bondekannibalismen, han gimmer samdrift. Så har han kommet frem fra han de siste vekene. Han også er jo akkurat like flink å fantasere, så Silje Hjem Kjelte og Arvid Melland. Så det, de passer godt sammen, disse kjeltringene. For de er seg selv nærmest da. Det koster ikke 2 kalorier å lyge og trå etter andres, ja. Og det passer også inn Ola Stangland. De passer godt i sammen, like barn, tiltrekkes like barn. Sånn er det bare. Og så vil jeg avslutte det med Ola Stangland da, for det er jo han som var fødselshjelper til Arvid Melland i USA, og det er vel han også som var fødselshjelpen til Våga, og dette her han da, og at han forsvarer Arvid Melland, det må han få lov til, men jeg er den oppfattende ingenting med finanskriser å gjøre. Det var eget kalværskap fra Arvid Melland som gjorde at hele Amerika-prosjektet endte i en fiasko. For det at han var ikke respekt for andre sine folk penger. Altså, han eier ikke respekt for andre folk, hverken tid eller penger. Det er kun seg selv. Og det er akkurat så Stig, Silje, Olav, Arvid Melland. De er så like en annen. De skytter ingenting. Og det er helt greit. Det, folk, noen liker det, og sånn og sånn, og folk, andre folk som er like, de synes vel like sin er bra, så de bryr seg ikke om det. Men så er det noen folk som liker at ærlighet, og vi skal få vite hva som er sant, vi skal få vite hva som er baken for like andre. For NRK, det er jo de som viser denne serien, og veldig bra, men jeg vet at NRK, Ikke ute til å vise sannhet. De er ute og lager underholdning, og hva som er sant og ikke sant, det driter vel NRK. Det er de som bestemmer hvordan dette skal klippes, og de skal lage noe som folk synes er bra å se på. Og det er jo det som er trist, for det er mange når de ser NRK, og så tror de jo NRK, og det så jo jeg selv nå i 2022, da kom de og skrev noen artikler av meg i den konflikten jeg hadde, så hverken hånd på greip eller spare, og sommeren 2022 også, da prøvde de å omskrive historien den gangen der NRK. Men jeg kan jo avslutte med det, det var at det kom noe godt ut av det, at jeg fikk noen informasjon som jeg ellers ikke hadde fått, hadde ikke lest den artiklen da i juli 2022. Og denne journalisten og denne redaktøren, så jeg tok tag i dette etterpå, hun er ikke journalist lenger i NRK, og han er ikke redaktør lenger i NRK. Så jeg skal ikke si noe mer om det, men jeg, etter den episoden der, så har jeg mistet alt som heter troverdighet i NRK. For det er sånn som jeg opplevde NRK den gangen der. Og så har jeg prøvd å få kontakt med hun nye redaktør i NRK, hvordan hun unnviker enn hun er, og snakker kontakt igjen, alt sånt noe. For NRK
det er en propagandakanal til de grader. Det har ingenting med, det er ikke troverdighet i det, overhovedet. Så men de lager underholdning, ja, og det er greit. Men folk så stoler og tror på det NRK formidler. Det er jo det som irriterer meg. For jeg har sett alt for mye til dette her kjeltringstrekene, både til media og Stangeland, og skal på seg det faenskapet som skjer i Rogaland. Hadde media virkelig fungert, så hadde vi ikke hatt sånn tilstander som den danske svanen i Rogaland. Vi hadde ikke hatt tilstander som den megakonkursen i svindelen også med denne her Bål Bøllårstad, advokaten som skal ut seg selv og dette her greiene. Og de lager noe for å dekke over annen svindel. Den svindelen der han som skidde der han med en mann skal dreve i 15 år, og så går han hen og tenker selvmord. Sånne ting som det der, det er en god dekkeoperasjon for å skjule andre, ja. Men det er det som irriterer, for folk er så blåøyde for media. Og dette her, og hadde media virkelig en virke og sett søkelys på kjeltringer, så hadde de ikke hatt så mye kjeltringstreker. Og det kan jeg også bare avslutte med at vi har jo hatt noen Norges største konkurs i Akta-gruppen, der Stangeland-familien er sterkt involvert med 20%. Det er en gigantkonkurs. Der er også svindel og bedrag. Det er 250 millioner på avveie, gravmaskiner på avveie. Det er planlagt. Hører mest ingenting om det i media, for det er at det er for touchy. Så i Stangeland er vi eier i dette, og det politiske greier, men vi er inne i høyre og dette her greiene. Ja. Så det er medias skuld vi endte opp i dette, i stor grad, mener jeg. For det er media som skulle være den fjerde statsmakten, og være kritiske og grave, sånn som de gjorde mer før. Men det gjør ikke det. For nå er media blitt en del av den sorte svane, eller som jeg kaller det, den sorte drage. For hadde media fungert, så hadde det ikke dette her fått utviklet seg og blitt så enormt. Det er min oppfatning, og det er derfor jeg kjemper for det jeg vil, for jeg vil ikke leve, eller jeg vil ikke eksistere, jeg vil ikke at folk skal bli lurte, bli ødelagte i dette her løgne samfunnet vi lever i nå. Jeg er født i en tid da det var ærlighet, du kunne stole på folk, og kreativ og sånne ting, de kom lengst. I dag er det de som lyker mest og klarer å lage de fleste historiene. Og vi endte opp der at ungene våre vet faen ikke hva kjønn de er en gang, om de er gutt eller jente. Eller det. Altså det ble så gale, moralsk, forkastelig dette samfunnet. Og det er det jeg kjemper imot. Jeg vil tilbake til det gamle vi hadde, og det var ærlighet, du kunne stole og dette her. Ikke dette her andre fantasihistorie-verden som vi nå lever i. Så det er hvem som kan lure, hvem som kan skrive av den beste løgnestolen, hvem klarer til å egne seg verdige, urettmessig andre skapt. Altså, det er så umoralsk forkastelig, når jeg ser disse personene som er mest aktive og får så mye mediedekning, og de blir hullet som helter. Jeg blir kvalmen når jeg ser det. Og derfor er det min jobb å prøve å se dette, eller fokusere på dette fra en annen vinkel. Det er min fulle rett. Jeg har tankefrihet, og jeg har ytringsfrihet. Og den akter jeg å bruke. For jeg skal gjøre alt som står i min makt til å motkjempe denne utviklingen, denne globalismen, den maktmisbruket vi nå har. Dette har jeg kjempet med nå i 10 år, mer eller mindre. Før det også, men jeg har jo lært mye disse her årene, og jeg ser at det bare blir jo galnere og galnere hele veien, sånn som jeg opplever det. Sånn at det er jo det jeg vil si. Og så får folk ta det for det er. For vi har lov til å ha ulike oppfatninger, og jeg er ikke opptatt av å være politisk korrekte. Det jeg er opptatt av fakta, sannhet, og har vi gjort noe galt, så må vi stå et ansvar for det. Og ikke dekke over dette, og som skal lure andre folk også inn i herråd. Det er mitt syn på den saken. Så dette
Denne her kom, denne her, som jeg nå sier i dag, det kom på grunn av Cowboyen og Kongen med Arvid Mæland og Silje M. Kjelta, så jeg var tipset om, så hadde denne her nok en fantasiversjon ut til dekken, kall det hva du vil. Så det er klart, det jeg holder på med, det vet jeg. Det irriterer. Noe grenseløst. Og om det er derfor Mæland har fått i oppdrag å begynne å være med å skrive dette her, det vet jeg ikke. Men dette er den eneste måten vi kan få blottlegg. Når media svikter, så må vi ta den jobben selv. Og det handler ikke for meg om å nå mest mulig likes eller nå mest mulig. Dette er retningsbestemt. Bare de rette personene hører da. For de leser med lupe alt det jeg skriver og sier. Så det er de som er det viktigste. Og se om at de kan klare å snu. For jeg gjør meg ikke. For jeg har dokumentasjon på det jeg holder på med. Mens det Mæland skriver, Lepp, Jordsøk og Silje, jeg har ikke sett et dokument på det de prøver å fortelle. For det er eventyrhistorie. Og piss, alt ihop. Det er sånn som jeg oppfatter det.